syk. Per hadde så lyst til å være hjemme med den nye katta si, så han bestemte seg for å lure læreren til å tro at han var syk. Han ringte til læreren og sa med mørk stemme. Mjau. Mjau. Hei. Mjau. Per er syk i dag. Det er nok best at han blir hjemme. Mjau. Mjau. Hvem er det som ringer? Det er pappaen min.